give it to me like... Ja, da står vi her med kort av feste. Du har altså skårt 25 mål på en sesong, og det var i fjor. Det gjør deg til en av toppskårerne i Åsgårdens historie. Du er altså på tredje plass over de som har skårt flest A-lagsmål i løpet av en sesong. Har du en kommentar til deg? Ja, det er hyggelig det. Det er hyggelig det når du ser på hvem som er på lista og... Og at det ikke er så langt opp til andreplassen og de greiene der, men så lenge jeg kan hjelpe laget, så er det bare hyggelig. Og det var fjorårssesongen hvor du bøtta inn altså 25 mål. Ja. Hva var spesielt med fjorårssesongen siden du skåret så mange? Godt spørsmål. Jeg trivdes. Det var bare veldig gøy å spille fotball med mange gutter jeg har vokst opp med. Typ Biden og den gjengen der, så det var nok bare det. Nå er det en ny storskårer i år, Jens Erik. Han har sjanse til å ta deg igjen. Han har skårt 24 mål. Det er tre kamper igjen. Klarer han å gå forbi deg? Det gjør han helt sikkert. Så lenge jeg serverer han, så skal det gå helt fint. Så det er ikke sånn at hvis du kommer mot mål, så lar du være å sentre til Jens Erik? Nei, det kunne jeg gjort for lenge siden, så det fokuserer jeg ikke på. Så Jens har vært knallgod for oss, og vi hadde ikke vært foruten de målene der. Så. På andreplass ligger Amal Pellegrino med 28 mål. Ja. Klarer Jens å ta en Amal? Den blir litt vanskeligere. Tre kamper... nei, det tror jeg ikke. Det tror jeg ikke? Nei. Dessverre. Da blir det spennende å se hvordan sesongavslutningen blir. Ja. Takk skal du ha.